God morgen, folkens. Velkommen til Tåka. Velkommen til Schoonhoven, tror jeg vi heter. Eller Hofen. Det er ikke lett å vite. Vi skulle egentlig vært på tur i dag, kjære. Ja. Planen var det, men som dere kommer til å se ganske snart, så er det ganske tåkete, så det vil være horribelt av oss å prøve å komme oss ut i kanalen. Det er mye bøyer, det er mye luftskip på hele pakka, så det blir for risikabelt. Så vi blir liggende en dag ekstra, men vi har det jo ikke travelt. Vær i seg selv er faktisk ganske nydelig. Det er bare tåka. Men vi skal heller ta dere med, så skal vi vise dere litt rundt den lille plassen her. Vi må dra og handle litt mat og så videre, så da tar vi med GoProen, og så kan dere få være med og kikke litt hvordan det ser ut her.
tilbake I tåkeheimen. I tåkeheimen. Det hadde ikke vært forsvarlig å kjøre i dag. Nei, overhodet ikke. Nei. Så nå har vi vært og fått handlet litt, tittet litt, en fin plass. Ja. Vi må si, veldig koselig. Det litt kjølig. Ja, litt Kjenner jeg kjølig. litt kald både på hendene og øra og hele pakka. Men det har vært en fin liten tur. Så ja. Ha en fin dag videre, så håper jeg at vi kan sette kursen mot Rotterdam i morgen. Kos dere. Ha det. Ha det.